Hei, mitt navn er Markus Brakstad Saksøyde. Jeg er 21 år, bor i Bergen, og jeg digger spill! Jeg har gått medie og kommunikasjon på videregående. Jeg studerer film på Fagskolen Kristiania, og jeg er med i Bergen Student TV. Og har gjennom de tre fått erfaring innen underholdningsproduksjon, journalisme, presseetikk og mer. Jeg har lagd videoer og sketsjer siden ung alder, og elsker å uttrykke meg visuelt gjennom lyd og bilde. Jeg har digget spill helt siden jeg var 3 år, da bestefar satt meg ned foran datamaskinen og viste meg Ultimate Flash Sonic. Og selv om jeg aldri kom meg forbi andre zone, så ble jeg forelsket i kulturuttrykket og har vært det siden. Spill er et helt fantastisk medium som fortjener langt mer anerkjennelse enn det det har i dag. Det finnes pent lite som slår det å kunne synke seg ned i et spill, la det oppsluke deg og la det ta deg med deg på en helt fantastisk reise. Opp igjennom har jeg lagd videoer og spill, brynt meg på å lage spill og ikke minst spilt spill. Jeg har gjennom filmstudiet fått et innblikk i hvordan bransjen opererer i en filmproduksjon, og jeg har kjent med flere aspekter i en slik produksjon. Scene 1 brannbil, take 2. Jeg elsker, som sagt, spill. Og har i nyere tid fått øynene opp for litt kortere spillopplevelser. Jeg føler at spillmediet de siste årene har vært preget av så mange store blockbuster AAA-spill som tar flere titalls timer å fullføre, noe som appellerer for mange, meg inkludert. Men det er ikke noe for alle. Det kan hende mange som ikke har tid til å kunne synke seg ned i et flere titalls timer langt spill. Grunnet for eksempel jobb eller familie, eller andre grunner. Jeg mener at et kort og fokusert 2 timers spill kan ha like stort, hvis ikke større inntrykk, enn et langt trippel av blockbuster-spill på 50 timer. Eksempler på disse korte spillene kan være Doki Doki Literature Club, Undertale og Portal, for å nevne noen. Men i dag skal jeg snakke om et enda mindre kjent spill. Et som gjorde enormt inntrykk på meg, og som kun tok meg ca. 1,5 time å fullføre. Nemlig The Convenience Store. Skrekkspill har aldri vært helt min greie. Men ja, for flere år siden så hang jeg meg på moderne klassikere som Slenderman og FNAF-serien, men jeg turte aldri helt å spille de selv. Som oftest hadde jeg noen ved siden av meg som satt og spilte de for meg, fordi jeg rett og slett syntes det var så skummelt. Til dags dato synes jeg fortsatt skrekkspill er ganske skumle, og jeg unngår egentlig å spille de. Men lite visste jeg at det skulle komme et unntak for meg i 2021. Det var når jeg som ofte scrollet gjennom YouTube for å finne noe å se på, og denne thumbnailen til en Let's Play dukket opp. Jeg digger det. Om man ser bort ifra han som skriker. Low polygrafikk med et fotorealistisk ansikt på snakker til meg på en måte. Replikken «What did you do?» ga meg en så uneasy følelse, og jeg visste umiddelbart at dette ikke var en video jeg skulle se, men dette spillet måtte oppleve selv. Jeg søkte det opp på Steam, og til min store forbauselse så var det veldig billig. Kun 20 kroner og 50 øre, og veldig positive anmeldelser. Det var ikke et spørsmål engang. Dette skulle jeg ha. Det første som slo meg var den nesten VHS-aktige filteret som preger hele spillet. Kombinert med lavpoly-karakteren og ikke den akkurat gode grafikken ga det spillet en umiddelbart nostalgisk litt ubehagelig fil til seg. Du spiller en college girl som jobber på den lokale butikken, men i klassisk skrekkstil så har hun natteskifte. Spillets gameplay er veldig bart, men det audiovisuelle er til både ta og føle på. Wow, det er til å både ta og føle på! Du begynner med å gjøre relativt vanlige ting. Du må spise, skifte klær, ta med lommelykten din og gå på jobb. Og veien dit er mørk, tåkete og søkkrik på atmosfære. Du ankommer jobben og blir møtt av kollegaen din som ber deg om å punche inn, og du starter skiftet ditt. Og slik går spillet. Du går på jobb, gjør ganske kjedelige tasks, du skal fjerne utgått mat fra hyllene, du skal kverke rotter og fylle på nye varer. Men til tross for at det i seg selv er veldig kjedelige oppgaver, så gjør spillets sakte gameplay og atmosfære det til faktisk spennende i sin egen lille forstand. For det tar tid å gå, det tar tid å gjøre oppgaver, det tar tid å rydde ut av hyllene, det tar tid å kverke rotter, og det tar tid å gå ut av overvåkningskameraene. På slutten av din første natt kommer det en postmann med en pakke som er adressert til deg. Du tar med deg hjem, og inni den er det en VHS-kassett. Heldigvis er karakteren din heldig å ha en VHS-spiller som hennes eneste form for underholdning. Smart! Du setter kassetten inni, lar den gå, og du ser... Nei, det skal ikke jeg spoile. Utover begynner det å skje flere creepy og unaturlige ting i butikken, og du får det meste ut av stand til å gjøre noe med det. Dette må nevne overvåkningskameraene, for det er et knallbra virkemiddel for utviklerne å implementere. Du har nemlig oversikt over overvåkningskamera inne på kontoret ditt, men for å komme deg dit så må du gjennom 2 ubehagelige loading screens. En for å komme bak kassen, og en for å gå inn på datamaskinen. På kameraene kan du se hva som skjer i butikken, og utenfor butikken, naturligvis. Men om det plutselig i typisk skrekkstil oppstår noe, og du vil fort ut av kameraene for å undersøke hva som foregår, så tar det litt tid.
Det er nettopp lengden det tar å gå ut av kameraene som, i hvert fall for meg, er så sykt ubehagelig. Sammenlignet med et annet skrekkspill der man bruker kamera for å overvåke hva som skjer. Five Nights at Freddy's. Der er kameraene en sentral del av gameplayet, der du bruker det til å overvåke animatronicene, og for å passe på når du skal lukke igjen dørene dine. Men i motsetning til The Convenience Store, så tar det ikke et sekund å lukke de. Merker du noe muffen, så kan du smelle ned kameraet nesten umiddelbart, og så ekte. I The Convenience Store mangler du den hurtigheten. Det er snakk om 2-3 sekunder. Og dersom du mot formodning oppdager noe muffens i kameraene, så tar det litt tid før du er ute i butikken igjen og kan utforske. Men for å trekke frem litt kritikk her, for nå jeg snakker spillet veldig høyt opp, så er selve styringen ofte litt i veien. Noen ganger er det rett og slett litt vanskelig å manøvrere seg rundt. Spillet har også et par innspilte lines fra karakteren du spiller, og det dro meg ganske ut av opplevelsen, og det er ingen andre i spillet som snakker. Det er også et puzzle helt til slutten av spillet som jeg personlig aldri har greid uten en guide, og som jeg synes ikke passer inn i resten av spillet i det hele tatt. Mulig det er en deep lore-grunn til nettopp akkurat det, men det trekker spillet litt ned for min del. Men helt til slutt vil jeg snakke litt om lengden på spillet. Det tok meg kun en time å spille gjennom det på nytt, og for en som ikke har vært borte i spillet før, bruker man kanskje 1,5 time. Men i et spill som dette er det ikke lengde som teller. Spillets korte lengde forsterker det. Og hadde det vært lenger, så kunne det ikke stått like stødig som det gjør som et kort spill. Det bygger opp skrekken gradvis, og stadig flere paranormale hendelser finner sted i butikken der du kun skulle gå og jobbe natteskiftet ditt i. Et 10-timers spill med likt gameplay og oppbygging kunne blitt veldig slitsomt i lengden, men The Convenience Store treffer det sweet spot. Jeg klokker litt masse, og du ser at det er en kort, men underholdende og ikke minst skummel opplevelse, kunne jeg ikke anbefalt dette spillet noe mer. Så med det gir jeg The Convenience Store det samme som jeg ga Hotel Transylvania på IMDb, en 8 ut av 10.